ないんだな。ない。ない。ない。Det er varme der. Vaske deg nå. Åh! Åh, nå. Jeg så jo varmebølgene over det. Filmer det? Ja. Fikk du det på film? Ja. Nå må du legge ut på natten. Det brenn på strippa! Det her gjør jo sikkert ikke noe. Nei. Nei, det verste var jo skoen der. Det er enda i den her. Hopp på den. Det er jo snekene i en stein her i køen. Ja. Det er når du får leke. Ja.